Ja, da er vi inne på FIFA-turneringen. Vi har spilt den første kampen. Anders og Mathilde, hvor er det dere kommer fra? Ja, vi har reist fra Stavanger. Jeg har reist helt fra Stavanger for å være med her og spille i dag. Og hvorfor? Dere har jo til og med fått fri fra skolen, og måtte søke om å få fri fra skolen for å være med. Hvorfor var dette så viktig å være med på, Mathilde? Jo, det virka gøy, og så slapp vi av skolen og sånn. Og så, ja. Ja, så da vi trukket ut, så var det jubel hjemme i stua. Du har allerede fått spilt. Du møtte Erlend i første kampen. Hvordan synes du det var å møte startkaptein i FIFA? Jo, jeg trodde han skulle være bedre. Eller, nei, men jeg trodde jeg skulle tape veldig mye, men jeg tapte bare 1-0. Så jeg er stolt. Ja. Erlend, hvordan synes du hun leverte? Hun var ganske tøff. Ja, jeg var heldig og fikk et tidlig mål der, så la meg bakpå og klarte å ro i land seieren. Men så er jeg jo godt fornøyd. Og du synes godt, Erlend? Kristian, du ser ut til at du knuser Erlend her. Hva er det, hva tenker du? At jeg bare vil knuse de andre startspillere. Hvilke lag du har valgt å spille med i finalen her? Arsenal. Arsenal, og hva er det som er taktikken nå? Å spille bra og drible noen ganger. Ja, det høres ut som en god taktikk der. Emil, hva tenker du? Er du spent for finalen? Nei, ikke så veldig. Er det fordi du er ganske trygg på seier, eller? Nei, bare gjør det beste. Det er jo en fin innstilling det. Vi får ønske dere veldig lykke til. Hvilken lag du skal spille med, Emil? Bayern. Da er det bare München mot Arsenal her inne i garderoben, og da er det bare å kjøre på. Ja, da har vi en vinner. Emil. Det ble 3-0 i finalen. Hva tenker du om det? Veldig bra kamp. Ja, det var gøy. Det ble dessverre ikke seier i finalen, men hvordan var det spillet? Det var gøy. Jeg vant i hvert fall mot en startspiller, så det er greit. Ja, jeg synes det gikk bra. Jeg er imponert over nivået til ungdommen. Så jeg håper ikke de sitter inne og spiller alt for mye FIFA, at de er litt ute i frisk luft, for nivået var høyt. Ja, og dette er jo, skjønte vi var mange ivrige startsupporter, noen har tatt turen helt fra Stavanger med tog for å komme ned her, så det er gøy å se at det gror godt blant unge som er engasjert i Start. Ja, veldig gøy, og spesielt gøy at vi tar noen rogalendinger også fra Viking, så nei, det var veldig gøy at så mange tok turen, og hadde lyst til å ta turen som ikke kunne komme også, så det er veldig bra, det viser at det er stor interesse for Start. Og så må vi jo si takk til EA Sports som har sendt oss disse spillene, og vi har fått testet det ut nå. Hva skal vi si om FIFA 19, tror dere spilleren kommer til å tilbringe noen timer med dette for å slappe av mellom kamperne? Ja, det blir helt sikkert noen timer. Det er gøy å spille, og så synes jeg de har rangert oss startspillere fryktelig lavt. Da. Men bortsett fra det, så er det et bra spill. Målet må bli at på FIFA 20 så er Start noen hakk bedre. Absolutt.